måste du med rumpa ut i världen. I en kommun där skaren bärar till Sankt Hans och temperaturen ofta dukar under 30 minus är det ansett som god integrering att ta en skitur. Det kan 79-årige Erik skriva under på. Ja, det är god integrering. Ja. En fin hobby att gå på ski. Ja. Tynset har 5580 innbyggere, og i 2016 ble 25 flyktninger bosatt i kommunen. Forresten heter det tilflyttere og ikke flyktninger her. Visjonen er Tynset for alle. Vi har både en bred politisk enighet og vilje, et ønske om å ta imot flyktninger og gjøre en god innsats for å bosette og integrere. For hvis vi lykkes med det, har vi tenkt, så blir de, vi tar imot ressurspersoner for samfunnet vårt. Her på Tynset så hadde de et slakteri. Tynset er regionsenter i Nord-Østerdalen. Og her på opplæringssenteret får bosatte fra flere kommuner norsk opplæring og arbeidskvalifisering. Mange elever betyr godt sosialt miljø og større fagmiljø. Suksessfaktoren i Tynset kommune er nok det gode samarbeidet. Vi samarbeider veldig godt mellom enhetene og mellom ansatte i kommunen og med frivillige lag og foreninger. Introduksjonsprogrammet er arbeidsrettet, og kommunen går foran ved å tilby språktreningsplasser. Firebarnsmoren Jasmine kom fra Syria til Tynset i 2012. Og det ble et temmelig kaldt møte med fjellregionen. Det var minus 35 første dag og ble det på Tynset. Man hadde veldig bra trening. Jasmine hadde språkpraksis på Tynset barneskole. Hun har lærerutdanning fra hjemlandet, og nå har hun fast jobb som hjelpelærer, og har blitt en viktig ressurs for barna som skal lære norsk. Jeg synes jeg på Tynset er det trygg for barn og hyggelige folk, og vi har god kontakt med naboer, og med, alt er greit på Tynset. Ja, riktig. Ja. Tynset er kreativ i arbeidet med å finne gode boliger til alle, og mange bosatte knytter direkte kontakt med private utleiere. Kårboligen til familien Barmoen er blitt hjem for tre ungdommer. Guttene er blitt en del av familien og tar del i hverdagslivet på gården. Vi bor tre gutter sammen, og vi er veldig glad sammen. Vi går på skolen og spiller FIFA, går på trening, og alt er bra. Hvordan du snakket om det i går? Bra. Bra, ja. Bra, eller fin kan være. Fin kan være det motsatte. Mange tynsettinger ønsker å bidra med frivillig innsats. Som de pensjonerte lærerne Lisbeth og Jarle, som kommer hjem til familien Hagani for å lese lekser to ganger i uken. Alle de frivillige organisasjonene bidrar, og idrettslaget er selvsagt på banen. Frivilligheten er jo grunnlaget for å bli integrert på en positiv måte. Det er jo vårt ansvar som samfunnsaktør i lokalsamfunnet her. Vi må alle bidra for at alle som kommer hit skal trives. Det er jo sånn vi kan ha rekruttering og eventuelt få litt befolkningsøkning. Sånn som det ser ut i dag. Kommunen bidrar med aktivitetskort, så barna kan få være med på kino og kulturtilbud. Og vil du spille teater selv, så er det muligheter for deg også. Godt samarbeid på tvers av kommunegrensene og innad i Tynset er en suksessfaktor for den gode bosettingen. 30 nye tilflyttere er ventet i 2017, og alle er innstilt på å lykkes. En innstilling som tydelig smitter over på de nye tynsettingene. Jeg liker best. Det er moro for meg. Jeg har lyst til å gå på ski 5 dager i uka, hvis noen vil være med meg. Det er moro, så.